Hei, og velkommen til min keepertrening. Jeg har laget en økt du kan kjøre helt alene, og det eneste utstyret du trenger en ball. Mange av de øvelsene jeg viser i dag øvelser gjort som barn for å bli trygg med ballen. Og grunnen for at jeg på en fotballbane fordi at jeg bor i Sverige, og der det lov å spille fotball, men alle øvelsene her kan du enten gjøre hjemme i hagen, uansett om du har gress eller sne, eller om du inne eller ute. Hvis du synes denne var lett, så kan du prøve å kaste høyere og høyere for hver gang. Husk å jobbe med touchen også. Det ganske stor sannsynlighet for at du vil være mer borti ballen med beina enn med hendene i løpet av en kamp. Og hvis du ikke har flere fotballer, så det bare fantasien som setter en stopper for hva du kan trenge etter. Til slutt så kan du kjøre en sirkeltrening for å få pulsen. Denne sirkeltreningen fikk jeg av han Benjamin, som trener på Olympiatoppen, som jeg fortsatt kjører en gang iblant, og den veldig effektiv og fin. To minutter pause, så kan du kjøre på akkurat hvor mange ganger du vil. Og det var mye keeperøkt. Nå kaster jeg ballen videre til.